Du, jeg har tatt på meg en t-skjorte i dag. Ja. Apropos mindfuck. Ja. Og siden jeg nå tok tydeligvis litt... LSD? Liksom LSD, får vi håpe. Ja. Fra den podcasten du hadde, den episoden du hadde med de to... LSD-damene, kan vi kalle den det? Ja, det kan vi gjøre. Tenk om det er en sånn dobbelfelle der, at det faktisk var LSD-en, men de bare sa at det var se hvordan jeg føler meg, ja. Men det som er litt sånn sprøtt, da. Fordi nå må du dra meg inn på temaet med mindfuck, da, men jeg ser jo at det er mange forestillinger før i tiden. Altså, samfunnet vårt har endret seg ganske mye på 200 år, men veldig mye av dynamikken og det som skjer... Skulle du snakke om t-skjorter? Jo, ja, det kommer til det. Okay, okay. Ja, veldig mye av det som skjer, det er det samme som vi har sett tidlig i historien. Det er bare at vi får, som du sier, et annet forhold til tid. Og jeg vil påstå et mer unaturlig forhold til tid. Jeg begynner ikke å få noe henne, så jeg tror ikke det virker så fort. Men poenget er bare at jeg tror de siste 50 årene spesielt, så tror jeg det moderne samfunnet har tatt oss litt ut på spinn. I en retning som ikke er naturlig for oss. Og jeg tror veldig mange merker det. Jeg snakket med en dame i forrige uke som har mye kontakt opp i Nord-Norge med unge mennesker, og hun sier, i det området hun er, 20% av alle ungdom er enten sykemeldt, eller ikke jobb, eller studerer, gjør ingenting. Men de sliter. Og det de sliter med er å koble seg på det moderne samfunnet, vår forståelse for tid, som er helt fucked up, ja. Sammenlignet med alt i resten av historien. Ja. Og hvis vi kan greie å koble oss av det moderne samfunnet, av den der forbanna skjermen, og så heller, hvis vi greier å koble oss av, så tror jeg vi greier å koble oss på det naturlige. Det er der jeg har vært så heldig å kjenne Arne Næss, for han lærte meg mye om det. Og Arne Næss, han tok jo selv på slutten av 60-tallet, så ble han med litt på den der LSD-bølgen. Og det var da, akkurat som Carl Jung, mye tidligere, da de havna litt ut i sånn, hva skal vi si, kalle en eksistensiell krise, eller hvor du stiller spørsmål til alt. Men så er løsningen for dem, da, det er å prøve litt av det psykedeliske, for, ikke for rusens skyld, men for en jakt på visdom. Og det var det vikingene gjorde, det var det de norrøne gudene gjorde også. Odins jakt på visdom, eller på kunnskap, det var en sånn obsession som var helt sinnssyk egentlig. Men ikke bare i de norrøne gudene, men i gamle Hellas også. Jeg nevnte mykensk Hellas. Det var noe som heter de eulesinske, Eulesian er det på engelsk, da, mysterier. Hvor alt handler om sånne store årlige seremonier. Det er kult, da. Men grunnen til at den er litt spesiell er fordi den varte fra bronsealderen til langt inn i romertiden. Og den største stoiske romerske keiseren, en filosofkeiser, Marcus Aurelius, som goterne slåss veldig mye mot. Altså den germanske folkestammen goterne, som kom fra Skandinavia. Men han er fantastisk, det, han skrev en sånn bok for seg selv, da når han var ute på, i felttog mot disse skandinavene, eller germanerne, som heter Til meg selv, eller Meditations, heter han på engelsk. Utrolig mye bra der, som er skrevet av sånne refleksjoner hvor du skjønner at du er en del av noe som er større enn deg selv. Og det er noe som gir mening i seg selv. Men du må koble deg av det moderne samfunnet for å greie å koble deg på det igjen. For å forstå at det er noen nye dører til visdom, og det var det jeg skulle ønske du kunne snakke om med disse LSD-damene. Ja. Fordi dette her finner vi i veldig mange av disse jeger- og sankersamfunnene verden over. Ayahuasca i Peru, eller i Meksiko med det der, hva er det heter for noe, husker du det? Pes. Ja, i hvert fall det som... Det er samme type fra kaktus bare. Men vi har det med fleinsopp i Skandinavia, og dansing, sufi-dansene i islamsk tradisjon, hvor de spinner og spinner i en time eller mer. Det er ekstase. Det er for å komme i kontakt med noe som er større enn deg selv, for å kjenne på en helhet, og at du er en del av en helhet, og det er bra. Og dette var noe av den visdommen som vikingene var veldig, veldig opptatt av, og som de norrøne gudene var veldig opptatt av, og som kommer fra ritualer som er fra lenge før bronsealderen og jordbrukstida, og som jeger- og sankersamfunn, som vi skal være glad i Norge for samene, for de har tatt vare på den tradisjonen, og mange av de minnene til nyere tid. Og det har jo noe med at mange av de kvinnene som de samiske mennene fant seg, var jo fra den gamle jegersamfunnet, som er våre felles slektinger. Men
det er noe med den kunnskapen som er en del av et sånt kollektivt kollektiv bevissthet, blir det kalt for. Og jeg har spurt mange som både driver med mikrodosering og som tar litt sånn psykedelisk, eller psykedelia, var det ikke det det het? Psykedelia er kulturen, psykedelika er stoffene. Psykedelika, og når du sier mikrodosering, for at de aller fleste av oss som da ikke mikrodoserer noe som helst i livet, så er det sånn, da er det snakk om å ta bittelitt av noe hver dag eller et par ganger i uka. Ja, men det er jo det er sånn som franskmennene før i tida, da, som kunne ta et glass vin til maten hver dag. Det er mikrodosering det jo. Mm. Det er en form for rus, ikke sant? Vi selvmedisinerer oss veldig mye. Mm. Og så er det mange som går til leger, og så får du plutselig lykkepille. Og jeg har selv tre venner, blant annet en i fjor, som tok livet sitt, og dette har gått på lykkepillen. Fordi de hopper av kuren for tidlig, og får sånne voldsomme hormonsvingninger. Det er ikke bra det der. Mm. Men det som har fungert for oss, og det er litt av mitt poeng da, det som er naturlig for oss, er hvor viktig det har vært før i tiden. Og jeg tror det er så mange, alle, nærmest alle drev på med sånt før i tiden, for det var så tilgjengelig, og det er tilgjengelig. Mm. Marcus Aurelius, han tok med sønnen sin, som han sleit litt med, og tok med på sånne Eleusinian Mysteries-seremonier. Og da er det som er sentralt, er en hellig drikk. Mm. Så du drikker som en del av prosessen etter en fasteperiode, for at det skal bli både sakralt, og du skal komme inn i ekstase, og få kontakt med noe som er da større enn deg selv. Mm. Den drikken Kykeon, tror jeg den drikken het. Men det er interessant med den kontakten mellom mykensk Hellas og Skandinavia, fordi skandinavene hadde jo dette her også. Odin var jo så opptatt, han hadde denne mjøddrikken, som han stjal fra en jotnes suttung, men det var egentlig det var et menneske som ble lagd, som var veldig vist, og så smart, men da han døde så lagde de av blodet lagde de denne suttundrikken eller mjøddrikken. Det er veldig, veldig veldig pussig, men det er også, Odin hang jo mer død enn levende på et tre for å få altså Yggdrasil for å bli klokere, for å skjønne mer av verden. Han hadde hamskifte, og det er også en sentral del av veldig mye av det vi ser før i tiden med hamskifter. Hva er et hamskifte? Det er at du skifter ham, sånn som slanger skifter skinn, kan du si, da, men at du blir til dyr, for eksempel. Da. Du altså, blir til falker, eller... Sånn shapeshiftere, som vi ser nettopp, ofte i fantasy-greier. Ja, ja, men du har jo masse fantasy av... Jeg har sendt deg noen bilder, forresten. Det kan, hvis du har mulighet til å... Eller tar du opp bilder? Jeg kan ta opp bilder, men da, ja, du må bare redigere. Ja, men vi kan fortelle om bildene. Ja, men du kan gjøre det mens vi snakker, da. Ja. Altså, en ting er den der... Jeg kalte det for mjødrikken, men det er skaldemjøden, det egentlig heter... og så mimes brønn, hvis du drakk av den. Og poenget er at alle disse drikkene, sannsynligvis så var det da psykedelia i drikkene. Kan vi se... Ja, og det som er fantastisk med det her, hvis du kan bla litt, skal jeg forklare hva vi ser på bildene. Bare fortsette. Der, ja. Litt, der, ja. Så ser vi da dansende, ikke vikinger, men dansende krigere med våpen og med hjelmer, med horn, som vi både ser i bronsealderen. Mm. Og vi ser det i Spania, vi ser det i Hellas, vi ser det i Skandinavia, og det var masse kontakt på den tiden, på grunn av hvordan du tilvirker bronse, så måtte du ha store handelsnettverk. Og på Wikipedia, hvis man søker opp på denne 17 Ho-helmet, Ho med to ord, Hu, 17 Hu, så ser man dette her, og disse platene, her for eksempel har vi en som er fra Tolus på, tror jeg det heter, og der kan du klart se at det er en vridning, det er så detaljert. Du kan klart se, hvis du tar tilbake igjen nå, skal jeg vise deg, der ja. Der har du en kar som er blind på en øye, så det er Odin. Han har hjelm med et store, store horn, han holder et spyd, men så ser du at kroppen er vridd. Se på beina. Ja. Og så har du da gjort, ene leggen har du gjort litt tjukkere, og det er dansesteg. Og så han personen ved siden er en berserker, som er i ulveskinn. Ja. Og dette, Tacitus, han er romerske senatoren, men først og fremst historikeren, skrev om dette for 2000 år siden. Disse dansene hvor de danset med våpen og var nakne, og var sånne voldsomme seremonier som var utrolig viktig. Mm. Del av en veldig, veldig gammel kultur. Men alle tok jo psykedelisk. Ja, altså, det var en del av det. Det var det fleinsopp, fluesopp, den type ting. Ja, ja. Og alt mulig. De virker litt forskjellige, har jeg skjønt også. Ja. Så det er liksom... Og så var det dans da. Masse dans. Og grunnen til at vi viste de bildene her, det er liksom vittig. Jeg møtte på Hallgrim Hansegård. Han har jeg kjent i noen år, men aldri hatt mye kontakt med han. Men i år så har jeg tatt kontakt med han fordi vi skriver på den
eller jeg skrev på den boka vår. Og jeg synes det så fascinerende med han, for han har jo han holder på med disse frikar danseakademi eller danseensemble. Mm. Og jeg møtte han for mange år siden i Italia, det holdt på med en sånn danseprosjekt. Han ser helleristningene på helt andre måter. Og det som vi har vist nå, på både horn og hjelmer og sånne gullbraktater, som det heter, da, med sånne små smykker, medaljonger, hvor det tegnet en dans. Mm. Og på mange av helleristningene, jeg har stått på disse kultstedene, for noen helleristningers felt, da, de viser båter og jakt og sånne ting, ikke sant? Mm. Men så er det noen som viser fallosymboler og vulva, og det er åpenbart kultsteder. Og så har jeg stått på et par av disse kultstedene, og så ser jeg det står mennesker som synes at de gjør ingenting. Mm. Men Hallgrim har jo nå vist meg, han har snakket med arkeologer som også har gitt han rett på det her, da. De har vært i Alta og andre steder, hvor det helt åpenbart at det dans. Og det er en del, det ligner på sufi-dansene som jeg snakket om, altså, hvor det mye sirkulært, det sånn som musikken, vi vet det var sirkulær på den tiden, ikke linjær, ikke sant? Det transeskapende. De kaller det for gårdlaus bass. Disse rammeslottene hvor det slår gårdlaus, det betyr at det slår på basstrengen for å få den der rytmegreiene. Vi har det i er det Eirik Raude-saga, eller Grønland-sagan, hvor det er en Torbjørg, en volve, som trenger hjelp, hun skal inn i transe, for hun skal se fremtiden, eller hjelpe til med fødsel, var det vel, at det var en dame som sleit med å få barn. Og så må hun ha noen til å synge for å hjelpe henne, for hun skal inn og møte disse hjelpeåndene, Noaide Gatse, som samene kaller det. Så i denne transegreien, for å komme inn i transe, greit, hun tar det som gir rus, hun tar det ikke for rusens skyld, det er en del av kontakten og stort, ikke sant? Og så må hun ha sang for å få kontakt med disse hjelpeåndene. Og da kunne hun ene, en av de mektige, eller mest spennende kvinnelige vikingene, som var i Amerika faktisk, hun var da blitt kristen, men hun kunne noen sanger fra gammelt av, som hun egentlig ikke hadde lyst til å synge, men hun gjorde det for denne volven, og det hjalp henne inn i trans, og hun fikk takk for det etterpå. Og sånt, ikke sant? Altså, det er en fantastisk annen verden, hvor rusen, mange tenker, liksom, de vikinger spiste sopp for å være gærne i krig. Det var bullshit, det var derfor de var flinke. Nei, det var ikke det. Mm. Vikingene trodde at livet var forutbestemt. Friggarokken, det er da Orions belte i deler av Sverige fremdeles i dag. Orions belte, det er da en sånn et spinnehjul, hvor livstråden til alle mennesker var spunnet fra før. Så om du døde i dag, eller døde i den striden som du skal i morgen, så er det forutbestemt. Og overlever du, så er det også forutbestemt. Og jeg vet at traumer, det kan virke veldig bra om du tenker at det er forutbestemt. Det var en mening at du skulle overleve det bilkrasje for eksempel uten en skade.